Ja, gode møtelyd. Jeg tenkte jeg skulle starte I dag med å takke meg selv for å sitte I et arbeidsutvalg som har sørget for at det så kort tid mellom møtestopp og møtestart. Og det synes jeg vi skal føle litt på utover dagen. Og så skal vi tenke oss nøye om til neste gang. Så, kjære venner, så det sånn at Norge veks. Det veks mye. Vi blir stadig mer folk. Vi opplever større bredde. Det blir mer mat, og mer forskjellig mat. Det blir andre lukter. Det blir flere guder og flere språk enn det har vært noen gang. Og noe av det viktigste vi gjør nå, og som vi skal gjøre fremover, det å bygge nye fellesskap, ny tillit mellom forskjellige folk på samme vis som vi har gjort det bestandig I dette landet. Så trenger vi utvikling over hele landet, og det bare når vi utnytter ressursene I hele Norge at vi klarer å realisere det fulle potensialet som ligger I dette fantastiske landet. Og så det samspillet mellom by og land som vi må få til. I Senterpartiet vi glad I Oslo. Oslo hovedstaden vår. Vi stolt av Oslo når Oslo står fremst I toget og markerer Norge internasjonalt og når Oslo får til ting. Men vi må tro på den skaperkraften og den kreativiteten som ligger I enkeltmennesker og hardt arbeid og det som til sammen har skapt en av verdens aller beste samfunn å leve I. Og så det et bilde som skapes så alt for ofte av norske distrikt og distriktsnæringer som lite dynamisk, gammeldags og subsidiert. Det ikke bare det både misvisende og feil. Nå sist så fikk vi produktivitetskommisjon, og som forventet kanskje, med nye knallharde angrep på norsk landbruksnæring. Det de åpenbart ikke har fått med seg, det jo at det ingen næringer som har hatt en produktivitetsutvikling som det norsk landbruk faktisk kan vise det. Siden tidlig 90-tall produktivitetsutvikling på mellom 5 og 6% hvert eneste år. Norsk industri, eksportrettet industri, rundt 3, offentlig sektor, enda mye lågere, norsk byggenæring, negativ produktivitetsutvikling, og allikevel så det altså landbruket som henges ut til tørk. Vi kunne like gjerne ha sagt det at om alle har vært like dyktige som norske bønder til å øke effektiviteten, så hadde det sannsynligvis ikke vært behov for en produktivitetskommisjon I det hele tatt. Norsk oljenæring vil fremdeles være viktig, og den kommer til å være med oss, men den blir mindre. Det bra for kostnadsnivået i det norske næringslivet og samfunnet, og dermed konkurransekraften vår. Og det bra for bredden I norsk økonomi og verdiskaping. Og det gir oss mulighet til å satse sterkere på andre næringer. Jeg vil advare mot at vi setter ulike næringer opp mot hverandre. Vi trenger mangfoldet. Og det ikke nødvendig å være mot noen ting for at man skal være for noe annet. Det gjelder også I handelspolitikken. Det viktig å si til regjeringen. Det ikke sånn at vi nødt til å velge mellom fisk og landbruk. Det ikke sånn at fordi at vi har offensive interesser for å få mer markedstilgang til norsk fiskeriprodukt, så må vi akseptere den samme logikken og på landbruksprodukt. Nei, I handelspolitikken så har vi interesser og forsvar, og alle land har offensive og defensive interesser. Det det som driver handelspolitikken internasjonalt fremover. Det det som rasjonale bak EU som tollunion. Noen offensive interesser, noen defensive. Ofte så blir det fremstilt som at USA har en liberal handelspolitikk og ønsker lave grenser, handelsbarriere. Ja, det rett, men bare når det tjener amerikanerne selv. Og når de ikke gjør det, så kan de være mer proteksjonistiske enn det vi I Norge. I USA så debatterer de nå et 30 år gammelt eksportforbud på råolje. Altså ikke kvota, ikke 12 på eksport, men forbud. Det ganske hard proteksjonisme det, og det en ordning som lever I beste velgående I det amerikanske samfunnet enda. Og det der skal vi fortelle regjeringen, det ikke noe motsetningsforhold, og alle næringer fortjener en regjering som står opp og kjemper for norske interesser, enten de offensiv eller de defensiv.
Så, kjære venner, skjer mye av norsk verdiskaping I distriktene. Enten det dreier seg om energi, fisk, jord- og skogbruk, industri, maritim virksomhet eller det mineralnæringen. Og uten at det har bodd folk over hele landet som kan utnytte dette ressursgrunnlaget og dette potensialet, så ville vi ikke ha klart det. Det Oslo nødt til å forstå. Jeg tror at også I fremtiden så vil, det være vår verdi, vil verdiskapingen vår være tuftet på naturressurser. Den kommer til å være tuftet på kunnskap og på hardt arbeid. Og som parti så må vi alltid tilpasse politikken, utvikle den etter tida og tilhøva, som det så vakkert heter I Fjellovens paragraf 2. Det forslag som nå ligger på bordet, som forslag for en moderne og en fremtidsrettet næringspolitikk for hele landet. Den ikke nøytral, sånn som regjeringen definerer modernitet, men det handler om å ta viktige og riktige grep for hver enkelt næring, ta de enkelte næringene på alvor og utvikle dem til samfunnets og fellesskapets beste. Dette forslag som på noen områder trekker staten gjennom kontroll og regelverk tilbake, sånn at den enkeltes initiativ og skaperkraft får større handlingsrom og spillerom. Men vi foreslår å trekke staten tilbake på en måte som kommer folk flest til gode. Enkeltindividene, småbedriftene, småsamfunnene, ikke kapitalen og de store selskapene. Her definerer vi frihet på en helt annerledes måte enn det regjeringen gjør. Og så foreslår vi å bruke staten der det trengs, et pragmatisk forhold til statlige virkemidler. Dette forslag fremmet med utgangspunkt I at ressurser skal eies og utnyttes lokalt, og at makt og kapital og muligheter må spres sånn at så mange som mulig får sjansen. Det forslag godt forankret I våres liberale arv. Og så, folkens, må vi stole mer på hverandre. Staten må stole mer på oss som bor I dette landet. Vi ferd med å skape et samfunn der du nå nærmest bandit med mindre du kan dokumentere at du ikke det. Og det gjelder dokumentasjonskrav. Det gjelder ansvarsrettigheter på nær sagt alle felt I samfunnet. Og det vet også, ikke minst vi, som har unger I småskole. Og det må ikke bli sånn at det viktige for å lykkes, det ikke at du gjør noe rett eller trekker noe I riktig retning, men at det viktige blir at du kan dokumentere at du ikke har gjort noe galt. Det to helt forskjellige måter å drive et samfunn fremover på. Senterpartiet skal stå opp for det første. Jeg har et eksempel på det her. I Grong så står det bru, tror jeg, enda. E6-en, der har det gått tungtrafikk I 10 år etter 10 år. Nå har Statens vegvesen bygd en ny bru, det veldig bra. Så var noen som spekulerte på om man kunne bruke den gamle brua til gang- og sykkelvei. Den var jo ikke bygd som gang- og sykkelvei, og heller ikke klassifisert som gang- og sykkelvei, og det endte jo med at Statens vegvesen torde ikke å gi bort, og kommunen torde ikke å ta imot det. Så nå blir jeg revet. Det er veldig spesiell samfunnsuttrykk. Jeg ville ha tenkt at den brua har kvalitetssikret godt som gang- og sykkelvei gjennom lang, lang tid. Så kort om de enkelte forslagene. Vi foreslår å ta hjem større deler av forvaltningen knyttet til oljefondet vårt. Det ble startet opp på tidlig 90-tall. Nå har det passert 7000 milliarder. Det I ferd med å bli vår nye naturressurs, og det en ressurs som skal leve med oss I generasjoner. Det målet. Men bestandig når Norge har forvaltet naturressurser, så har vi tenkt på hvordan vi kan forvalte det her på et vis som øker kompetansen hos oss selv, som skaper arbeidsplasser I Norge og som skaper muligheter.
Når det gjelder kapitalforvaltningen, så har vi satt bort det aller meste ut av landet andre plasser enn I Norge og organisert det som et underbruk I Norges Bank. Og hadde vi gjort det samme med fisken, med jorda, med oljeressursene, med vannkraftressursene våre, så hadde det her landet kommet til å se veldig annerledes ut enn det gjør I dag. Så det også sånn at avstand kan være en kvalitet. Det en kvalitet å ikke gå I de samme, på de samme barene og søve I de samme sengene og snakke med de samme folkene som alle andre. Og det trenger ikke å være sånn at du nødt til å være hele tiden I London og New York for å klare å plassere penger på en god måte. Warren Buffett driver Berkshire Hathaway. Det plassert I en avkrok I USA. Nettopp fordi at det en avkrok I USA. Og det ingen andre som kan vise det tilsvarende avkastning på den enorme kapitalen han har bygd opp som akkurat han. En suksesshistorie på grunn av avstand. Og vi må ikke akseptere premisset om at avstand og distrikt betyr mindre kvalitet eller mindre avkastning. Nei, snarere tvert imot, det kan bety mye mer bare ved å organisere det på rett vis og sette opp dette her på rett måte. Så må det være mulig å tenke at innenfor en ramme på 7000 milliarder så kan du bygge opp konkurranse, sunn konkurranse mellom ulike norske forvaltningsmiljø. Og derigjennom skape økt avkastning for, på den norske oljekapitalen. I fjor, så nå ga de nettopp ut tallene sine. 1400 milliarder I økte verdier I fjor. 700 av de milliardene kom som en konsekvens av at kronekursen hadde svekket seg mot utlandet. Det et stort beløp, men det veldig vanskelig for oljefondet å ta æra for at det beløpet har kommet inn. Og det sporet litt, litt rann. Det jo også en fantastisk påminning av hvor viktig det å ha sin egen valuta. Altså, vi har nå opplevd fall I viktige næringer for Norge, og det har gjort at kronekursen har ramlet, og vi har styrket vår konkurransekraft overfor utlandet. For 12 år siden så sa Erna Solberg at den viktigste grunnen til å gå inn I EU var at vi skulle få euron. Ja, takk Gud for at vi har de norske kronene, og at vi kan nivellere norsk konkurransekraft mot utlandet. Så fremmer vi en del forslag på oppdrett og på fisk. Og begge de her uhyre viktige næringene for Norge preges av at det stadig færre som eier stadig mer. Det sentralisering av eierskap og produksjonsressurser. Og mer skal det bli. Nå fremmer Tveteråsutvalget nettopp si innstilling. Det knallharde angrep på nær sagt alle deler av det norsk fiskeripolitikk bygd opp på rundt siden 30-tallet. Tveterås, det fiskerinæringens listhøg, og regjeringen nikker og lytter ivrig. Spørsmålet, i stand for å hive bensin på bålet og spørre seg selv hvordan man kan sentralisere enda mer og enda fortere, som det spørsmålet Tveterås egentlig har svart på, så burde man ha spurt hvordan man I denne situasjonen kan bevare båndet mellom kystens folk og ressursene. Sånn som det bestandig har vært, I stand for å industrialisere det. Hvordan man kan sikre, bruke ressursgrunnlaget for å sikre bosetting og verdiskaping, for å sikre god og bedre kvalitet på de fantastiske råvarene som finnes I havet, for å sikre låge utslipp gjennom desentralisert produksjon, hvordan man kan sikre foredling på land. Det for grupper under 11 meter sånn at de aller fleste båtene ligger der I antall, men de tar bare opp knapt 6% av de totale nasjonale fangstene. Vi opplever økt tilgang på ressurser I havet, og det bakgrunnen for at dette utvalget foreslår fritt fiske for grupper under 11 meter. Innenfor oppdrett så opplever vi noe av det samme. Vi opplever også for så vidt at norsk oppdrett I ferd med å bli stadig mer japansk, etter at regjeringen har solgt Cermaq til Mitsubishi. Men vi opplever også en næring som har store utfordringer innenfor lus, innenfor rømming av laks, innenfor ulike former for sykdomsbekjempelse.
Vårt svar, sånn som det foreslått I utvalgsarbeidet, det at løs de her problemene, løs de her utfordringene, og så skal det være mulig å starte opp. Da skal det også være mulig å starte opp I det små, sånn at man kan få innovasjonsdrevet utvikling, der også små aktører kan komme inn som lokalt forankret. Det ingen grunn til at den norske stat gjennom konsesjonssystemet skal sikre produksjonsprivilegier som sikrer noen store selskap monopol på en verdiskaping som skaper enormt noe overskudd, og I realiteten en grunnrentenæring I det norske samfunnet. På landbruk så foreslår vi et stort investeringsløft. I 75 så fikk vi opptrappingsvedtaket, og etterkant av det så ble det bygd mye fjøs rundt forbi I hele Norge, og vi opplevde en voldsom oppblomstring og optimisme I næringen. Nå er det produksjonsutstyret utslitt. Det trenger fornying, og næringen trenger optimisme, og vi trenger et driftsapparat som I stand til å ta I bruk beiteressurser og grovfòrressurser over hele landet. Og vi opplever spesielt det her, innenfor sau, innenfor melkeproduksjon og innenfor produksjon til storfekjøtt. Derfor foreslår vi en målrettet investeringspakke, størrelsesorden 10 milliarder kroner, som skal gå til å bygge ut og forny produksjonsutstyret I norsk landbruk gjennom de neste 5 årene. Så foreslår vi tiltak innenfor bygging og hus. Når vi diskuterer boligpolitikk I Norge, så det alt for ofte med utgangspunkt I at det for lite hus I Oslo, Trondheim og Bergen, og at de husene som der for dyr. Det et perspektiv som alt for smalt. For det også et stort problem I Norge at boligmarkedet ikke fungerer I store deler av norske distrikt. Verken I form av at det blir bygd nye hus, eller I form av at du har et velfungerende leiemarked. Og når ungdom I etableringsfasen investerer I eiendom og I bolig, så det den viktigste investeringen som du gjør gjennom hele livet. Og da det viktig å vite at du får igjen pengene dine, og det viktig å vite at du kan ha en verdistiging, I hvert fall at du kan følge markedet på fornuftig vis. Det at det ikke fungerer I bygden og at det blir bygd for lite, bidrar også til den sentraliseringen som Senterpartiet prøver å veie opp for. Og jeg tror at noe til løsningen, og det det vi foreslår her, det å øke tilgangen både på tomte, det å gjøre det rimeligere å bygge, og det å gjøre det enkelt å bygge, og at du også kan bidra selv til å sette opp hus igjen. I Norge så har vi tradisjon og kultur for å bygge husene våre selv. De fleste av oss bor faktisk I hus som foreldrene våre eller besteforeldrene våre har bygd. Jeg vokste opp på en gård der vi drev gårdssagbruk. I dag ville det vært helt umulig, men mindre materialen har vært dimensjonert og stemplet med norsk standard. Men de husene som bygd på den saga, de står, og de gode. Og jeg tenker at vi I Senterpartiet må tillate at den type muligheter blir utnyttet I Norge og I fremtiden. Det snakk om å gi folk lov, det snakk om å gi folk muligheten, det snakk om å legge til rette for at man kan utnytte det potensialet som ligger rundt omkring I hele landet, og da tenk at Vel, kanskje det sånn at også på boligfeltet vi nødt til å ha andre regler på kysten I Nordland enn du har det midt I Oslo sentrum. Vi et veldig forskjellig land. Vi et land som trenger forskjellige løsninger. Det mener jeg Senterpartiet skal stå opp for og være tydelig på fremover. Og det, kjære venner, det var rett og slett det. Så takk for oppmerksomheten. Jeg skal bare gjenta det som kommer.